Ja, velkommen til vår verden. Den har som utgangspunkt trua på mennesket og avskyen for trua på at våpen og krig løsninger. Vår hensikt å være med og bidra til å bygge en opinion for fred i solidaritet med alle mennesker som rammes av krigen i Ukraina. I sjokk og forbannelse over Norges uvettige opptreden og handlinger legger vi ut litt av vår kunnskap og den innsikten vi har skaffet oss i forbindelse med krigen i Ukraina. Hvem så vi? Jo, vi jo vanlig folk, selvsagt, som har levd en stund, og vi har opplevd både motgang og framgang for folk i vårt samfunn. Vi har prøvd å bidra sånn at landet kan videreføres som et samfunn som gir sikkerhet og velferd for befolkningen. Det kommer vi tilbake til litt senere. Men det ønsket, det deler vi med andre. Men sjokkert og forbannet blir vi over den hånlige fordømmelsen som blir oss til del som forfekter en fremtid og løsninger som frigjort ifra våpensmiene. Vi møtte opp og deltok i protestene når de amerikanske soldatene kom i 2017 og fikk etablert sin militærbase på Værnes. Vi advarte om at dette var et langt skritt som ville kunne omdann vårt land til et slags militærområde, reelt styrt av Stoltenberg-NATO på vegne av USA. Senere har vi vært med på forskjellige ting. I det siste så har vi samlet underskrifter på opprop mot krigen under vignetten Fredsperspektiv. Og der har vi stilt spørsmålet, hvordan skal vi få freden på skinna og Norge ut av våpensmiene? Så nå før den 1. mai så vil vi minne om at fagbevegelser i Norge har tradisjon for å gå i front for fred og fredsarbeid. Ikke for våpensendinger og krigsløsninger. 1. mai må motstand mot galskapen vises, så slutt opp mot krigen da. Ellers, vi fordømmer all vold og drap i Ukraina og Russland. Så vil jeg da spørre, for å fortsette med den, så vil jeg da spørre Harald om hva som kjenner og har jobbet mye med henne, hva situasjonen egentlig i krigsområdet og rundt? Og krigsstemningen her i landet, hvordan krigsstemningen, og hvorfor det sånn? Harald vil si noe om det. Ja, da vil jeg først si at sannheten jo den som første offer i en krig. Og vi får jo forskjellige meldinger når det gjelder situasjonen i Ukraina. Det gjelder både den ukrainske og russiske deltakelsen der. Men det som tragisk, det jo at det arbeiderklassen i begge de to land som uansett lider og som uansett blir taper. Vi snakker ikke om hvem som vinner krigen av Ukraina og NATO-landene eller Russland. Vi snakker om alle de som drept, cirka 250 000 vel, kanskje på ukrainsk side, og cirka 70 000, 80 000 på russisk side. Vi vet ikke, tallene ikke helt entydige. Men dobbelt så mange skadde. Store deler av den ukrainske infrastrukturen ødelagt, industrien rasert, økonomien fallitt, og Ukraina lever på lånte penger, og massiv donasjon av våpner fra NATO-landene. Og dette går også utover hele Europa, økonomien der. Vi lever i en dyrtid.
i hele Vesten. Og veldig mye av de våpnene som kommer til Ukraina selges også på svarte børs, blant annet i Midtøsten. Så dette en veldig sammensatt sak. Jeg kan ikke si noe særlig mer om den militære situasjonen, det har jeg ikke kompetanse til. Men vi i hvert fall får høre hvordan ukrainerne hele tiden skal gå til en offensiv, mens russerne hele tiden er de som taper og som begår de forferdeligste forbrytelsene. Dette tar vi med klippe salt. Vi tror at bildet er mye mer realistisk hvis vi går på andre medier enn NRK, Dagblad, VG, at den russiske framrykningen er nok mye mer realistisk og større enn det vi får vite. Når det gjelder den situasjonen som vi har i Norge i dag, så er den totalt dominert av det jeg vil kalle NATO-medier. Det er altså hovedstrømsmedier som kommer med versjoner som er konstruert og laget i USA. Det er nesten de rene ekkoer fra USA og Pentagon. Og vi forstår i og for seg at et land som blir angrepet også forsvarer seg. Men det har utviklet seg i det siste året, spesielt, til en proxykrig, sted for tredje krig mellom USA og Russland. Og vi vet det vil jo da Torlof komme tilbake til, at denne krigen er forberedt i veldig lang tid, ifra spesielt USA sammen med Ukraina. Det får vi ikke vite. Vi får bare vite at det er en massiv angrep fra Russland mot Ukraina, som er umotivert, som bygger på at man skal ha tilbake det store sovjetiske riket og så videre. Hva som er riktig vet vi ikke, men det som er i hvert fall sikkert, det er at det er en geopolitisk maktkamp hvor USA dessverre er blitt slagmarken. Og dessverre så har den såkalte venstresiden gått inn på de samme talemåtene, og det er også da rop hele tiden om flere våpen til Ukraina, uten at det er koblet sammen med fred og krav om våpenhvile. Vi presenteres jo daglig for krigen sin psykiske og fysiske virkning på folk. Og ikke minst om lederne sin galskap, om deres sykdommer og damegreier og andre personlige forhold. Men hvorfor er det i mange medier så taust om forhistoria og den politiske bakgrunnen? Da ber vi Torolf Stunes om å fortelle litt om hva han mener at vi bør vite om forhistoria, og om den kan fortelle oss noe som forklarer nærmere krigen som raser. Ja, jeg fikk da i oppdrag fra denne gruppa og lage en kort historikk over forspillet til denne krigen i Ukraina. Som en gammel historieinteressert så ble det jo slik at når jeg i går skulle notere ned noe, så ble det alt for langt. For det er jo sånn at alt henger sammen med alt, og spørsmålet hvordan man går tilbake. Men jeg skal prøve å da ta opp litt av det som har skjedd etter 1945 og frem til det krigsutbruddet som vi fikk i Ukraina. Det var jo slik etter 1945, hvor USA var den store seierherren da de kom inn på slagmarsken på slutten av krigen, og også kunne diktere freden. Etter 1945 så var det en del ting som de ikke hadde kontroll med, blant annet i Østen. Og da var det slik at de gikk inn med omfattende militærhjelp til Chiang Kai-shek og Kuomintang for å slå Maos kommunistiske styrker. Det lyktes det ikke, og måtte gjøre vendereis. I Koreakrigen så ble jo
så ble det jo USA involvert sammen med Sør-Korea i kampen mot Nord-Korea og senere også Kina. Og så der endte det opp med en, ja, det endte opp med våpenhvile som fortsatt står ved lag etter 70 år. Det hadde vært våpenhvile uten noe fredsavtale. Det skal vi merke oss, fordi at det kan være et viktig moment i Ukraina-krigen. I Vietnamkrigen var det litt av det samme. Man hevde at det var en kamp mot kommunismen og peket på en sånn domino-effekt. Altså hvis Vietnam falt, så ville resten av Sørøst-Asia falle. Det skjedde selvsagt ikke, og de måtte gjøre vennerreis også der. I 1948 så kom NATO, og det var en forsvarsorganisasjon dannet for mot Sovjetunionen. Man skulle forsvare seg fordi Sovjetunionen var ganske stor og omfattende. Det var mange av de krigserobrede landene i Østeuropa. Men dersom vi ser på historien for NATO, så har denne militæralliansen aldri vært nyttet til forsvar av noe av medlemsstammen. Deremot har den vært en spydspiss for amerikansk imperialisme med kriger, blant annet i Jugoslavia, Irak, i Libya og Afghanistan. I 1985, i perioden 85-91, så kom oppløsning av Sovjetsamfunnet. Men det som skjedde der internt, det skal jeg ikke gå inn på, fordi at det er for omfattende. Men det endte opp med at den markedsliberale Jeltsin ble valgt til president i Russland i 91. Og han var antikommunist, og markedsliberalismen skulle nå erstatte kommunismen. Da skulle man tro at begrunnelsen for NATO var borte, for det var jo en kamp imot kommunismen i første rekke og Sovjetsamveldet. Nei, slik var det ikke. For USA fant ut at NATO var et egnet redskap som kunne nyttes til egne krigsimperialistiske formål. Derfor så presset de igjennom, ja, presset igjennom, men vi fikk i hvert fall et vedtak om at NATO skulle nå utvides. Out of era, kalte de det for. Altså, det var ingen begrensning for alliansens krigsoperasjoner. Så var det slik at ved avvikling av Sovjet i 91, så er det nedtegninger fra flere politikere og diplomater på vestlig sida om at det var en multiavtale mellom USA, NATO og Russland om at NATO ikke skulle ekspandere mot øst med nye stater i alliansen. Mot at Russland trakk sine militære styrker ut fra Øst-Tyskland. Og det var ca. 250 000 soldater. Og at de videre skulle godkjenne samling av Tyskland. Men dette benektet amerikanerne at siden det ikke forelå noen skriftlig traktat. Slik at NATO ble da utvidet mot øst med flere land, og flere av disse landene var jo med i Nazi-Tysklands angrep mot Russland i 1941. Så over til Ukraina. Ukraina er på mange måter et splittet land. Språklig, kulturelt, men også politisk er Ukraina et delt land. Særlig den østlige og sørlige delen av landet er språklig og kulturelt sterkt knyttet til Russland, mens den vestlige delen for det meste er vesteuropeisk orientert. Etniske russere utgjør 15-20% av Ukrainas befolkning, men de som er russisktalende og russisk orientert kulturelt er langt høyere enn dette. De etniske russene er for det meste bosatt i Øst-Ukraina. I 2014 så kom det et statskupp i Kyiv. Dette statskuppet var organisert av USA, det såkalte Maidan-kuppet. Og,
I forlengelsen av dette kuppet så brøt både Krimhalvøya og oblastene eller fylkene, altså ikke hele, men deler av fylkene Donetsk og Luhansk med kuppmakerne, og erklærte seg som selvstendige republikker. Og dette ble senere bekreftet gjennom folkeavstemning. USAs svar på dette var økonomisk boykott av Russland og sterk opprustning av Ukraina, som opprustningen hadde jo allerede startet før 2014. Etter bruddet startet kuppregjeringen i Kiev krig mot utbrytingsområdene for å ta dem tilbake med militærmakt. Det makte de ikke, til tross for at det var en omfattende krigshjelp fra NATO. Republikkene, for uten selvforsvar, så ble de sterkt støttet av Russland. Altså, krigen i Ukraina startet derfor ikke i 2022, men i 2014. Denne krigen i Øst-Ukraina, i Donbass-området, har medført etter FN-opptegnelse ca. 14 til 15 000 drepte, og et stort antall sårede som utkjent, sammen med materielle ødeleggelser. For å få slutt på denne krigen i Øst-Ukraina, så ble OSSE, den der organisasjonen for krigsdemping, krigsslutt, europeisk, over 50 land som med i den, så ble det inngått en avtale i 2014 om stopp i krigshandlingene. Men dette ble ikke respektert av ukrainerne. Så kom det en ny avtale i stand i Minsk i 2015. Det var en konferanse på høyt nivå, for uten presidenten i Ukraina og Russland, så deltok også den franske president og den tyske forbundskansler. Avtalens viktigste punkt var 1. Våpenhvile. 2. Innen 30 dager skulle Ukraina innføre selvstyre for utbryterrepublikkene. Og 3. Desentralisering av Ukraina. Denne avtalen her, som vi inngikk, den Minsk 2-avtalen, den ble i 17.2.2015 bekreftet av FNs sikkerhetsråd. Avtalen er derfor en gyldig internasjonal og forpliktende avtale. Men ingen av avtalens punkt ble fulgt. Altså for noen måneder tilbake uttalte tidligere forbundskansler Merkel til en tysk avis at hverken Ukraina eller NATO-landet hadde til hensikt å følge avtalen, men gi Ukraina tid til opprustning. Dette ble også bekreftet av den franske president, sosialdemokraten Hollande, og den ukrainske president. Så er det dette med Ukraina som NATO-medlem og det russiske angrepet. Regjeringen i Ukraina etter 2014 hadde søkt medlemskap i NATO. Tidligere hadde NATO vedtatt at både Ukraina og Georgia kunne bli NATO-medlemmer. Russland oppfattet dette som en eksistensiell trussel mot landet, en fiendtlig militær organisasjon som NATO langs sin lange grense mot Ukraina, med mulighet til utplassering av offensive våpen rettet mot landet, ville ikke kunne bli akseptert. Det er dette perspektiv en må se, det er i dette perspektiv en må se det russiske angrepet i februar 22. Men også andre forhold kan ha spilt inn. Det var en pågående krig i Donbass og undertrykning av russisk språk og kultur etter statskuppet, og det har nok vært medvirkende. Det russiske erobrede området ble etter krigen i 22, etter folkeavstemninger der, inkorporert i Russland. Så er det NATO-landenes krigsstøtte. Med de store
overføringer av krigsmateriell og penger fra NATO-landene har krigen utvidet seg til en krig mellom NATO og Russland med ukrainsk ungdom som kanonføde. I samsvar med uttalelse fra ledende amerikanske politikere er USA NATOs krig overordnede mål å svekke Russland gjennom økonomisk boykott og leveranse av penger og krigsmateriell til det ukrainske regimet. At denne politikk også rammer alliansens medlemsland i stor grad, er ikke tema, i alle fall ikke i norsk media. I denne situasjonen er det vanskelig å se noe alternativ til våpenhvile og fredsforhandlinger. Harald og Thorolf har jo gjort litt rede for krigen og bakgrunnen som jo har stor betydning for det som skjedde. Og dermed så har vi kanskje grunnlag for å kunne spørre hvordan kan vi utifra et fredsperspektiv bidra til å få en slutt på krigen? Eller i hvert fall stopp på drepinga og så videre. Derfor så spør jeg han Harald da, om han kan si litt om hvilke virkninger eller virkemidler som vi skal ta i bruk eller støtte opp om. Ja, først vil jeg si at det som bedrives nå i Norge mot fredsbevegelsen og de som da gjerne vil se at det startes en fredssamtale, men først og fremst våpenhvile, de utsettes for en enorm motpropaganda. Det bedrives altså en form for ideologisk og psykologisk krigføring mot alle de som tør å ha en mening mot det som vi kaller hovedstrømsmedia og partiene på Stortinget. Rødt er jo snart der, også der, med å gå inn for våpenleveranser og NATO. De har det ikke så lett i disse dager, da vi hørte fra mye hold. Derfor så er det en viktig hovedoppgave for oss å prøve å motstå denne psykologiske påvirkningen, som jeg aldri opplevde har vært så massiv noen ganger, selv under den kalde krigen som vi opplevde på, i hvert fall jeg da, på 60- og 70-tallet. Vi trenger motinformasjon, og det er kanskje den viktigste jobben vi kan gjøre nå. Det er ikke lett å finne fram til egnete midler eller folk som virkelig kan bruke tid og ressurser på dette her. Men vi som sitter her, vi har i hvert fall funnet ut at det gir oss veldig stor mening. Det er en veldig viktig oppgave for oss, og gir oss en viss tilfredsstillelse å gjøre noe i denne farlige situasjonen som ikke bare Europa, men hele verden er inne i. Men det som er også et problem, det er jo at de ulike fredsorganisasjonene i Norge i dag ikke samarbeider. Det sitter på hvert sitt nes, og synes å pleie å beskytte sine egne organisasjoner. Og da blir det ofte litt tafatte og ukoordinerte aksjoner. Og dette, i motsetning det som rører seg rundt omkring i Europa og i USA. Selv i NATO-land som i Tyskland, Frankrike, Spania, også Italia, er fredskreftene på frammarsj. Men det er nesten ikke ett bilde, nesten ikke en reportasje i norske medier om dette her. Og derfor er det veldig viktig, så langt vi kan gjøre noe, å bidra til at vi får fram muligheter for samarbeid, og ikke minst står på det vi kaller som fredskrav. Og det viser bare at vi sier nesten halvkriminelle, som vi er stemplet som, fredsforkjempere, vi er ikke alene i våre krav. Også å kreve stans av våpen til Ukraina er vi heller ikke alene i Europa.
Vel 50% av tyskerne sier også nei nå til å såkalt donere våpen til Ukraina. Den trenden begynner å snu. Og så må vi hele tiden konfrontere krigspartiene på Stortinget, også SV, og også Rødt når den tid kommer, at det hamner på gæren side av historien. Det bare Japan og Australia som aktivt støtter NATO-landenes krig. De folkerikeste land i verden som Kina, India og det globale sør, altså Afrika, maner sterkt til våpenhvile og fred. Og kanskje det viktigere å få fram denne delen av verdenssamfunnets syn på krigen for å bevisstgjøre folk, enn at bare vi står her og banker på en lukka dør og ikke kommer til ordet. Få fram at hele verden er på en annen side enn det Norge er. Og så må vi åpne debattmøter, som vi hadde på Litteraturhuset i vinter. Det var veldig bra. Stort oppmøte. Og dette for å motivere oss og styrke oss i den motvinden som vi har nå mot det vi kaller norsk krigsgalskap. Så må vi få fram at denne krigen også koster den norske arbeiderklassen. Vi skal ruste opp i Midt- og Nord-Norge, og så er det ned på helse- og undervisningssektoren. En våpenhvile kan skape et rom for fredssamtaler. Men disse fredssamtalene kan ikke være ultimate eller absolutte på forhånd. Det må skje opp til partene. Og det er ikke vår rolle, vi som sitter her, eller fredsbevegelsen, å begynne å fortelle hva dette går ut på. Det må partene diskutere. Men våpenhvile er et absolutt krav. Derfor er det også viktig for oss å jobbe for å mobilisere folk til den 1. mai-demonstrasjonen, der nettopp krav om våpenhvile og fredssamtale kommer i fokus. Så møt opp. Vårt mantra er at mennesker går alltid foran krig, ja, foran alt. Vi fordømmer krigen, vi fordømmer alle drap som skjer i Russland og i Ukraina. Vi krever våpenhvile og fredssamtaler, og det måtte da bli en hovedparole 1. mai. Vi vil prøve å si noe om den militaristiske utviklingen som har skjedd, særlig i vårt område da, i Midt-Norge, Trøndelag. Det hevdes jo, som tidligere nevnt, at alle militære tiltak, det øker vår sikkerhet. Men er det riktig det da? Det stiller vi oss spørsmål om. Og det er jo også sånn at motstand imot det som har skjedd, den har jo, i Trøndelag har jo for så vidt økt da. Vi ser to stykker igjen som var med på å ta imot det, en US Marines i 2017, han Rolf Bunes og jeg, og så var det ekteparet Leira og Lysestøl, og jeg husker ikke på om det var flere. Vi var ikke så mange, men etter hvert så ble det opparbeidet en motstand imot det henne som har skjedd her. Det har vært en rivende og skremmende utvikling egentlig. Fra etablering av fjellagra, jeg tror det var 7 eller 8, som ble sprengt ut i Trøndelag og fylt med våpen fra USA. Det henne er amerikanske lager, så de disponerer sånn som de selv vil. Og de tømte jo det henne lagret da, og sendte våpenet til Midtøsten når de kriget der. Senere så ble det jo da den amerikanske basen, det henne var jo på 70-tallet, 80-tallet, så kom det henne basen da i 2017, som jeg nevnte tidligere henne. Og etter det så har vi fått etablering av en kampflybase på Ørlandet, der det skal være ja, over 50 F-35 fly, til noen milliarder selvsagt. Og så er det sånn at den flytypen, den kan utstyres med atomvåpen.
Dessuten er det sånn at halvparten av flya, de har norske myndigheter og så videre ingen innflytelse over. De står direkte under kontroll ifra kommando, NATO sitt hovedkommando i Brussel, som vi har hørt rykter om, kanskje skal flyttes til USA nå for sikkerhet. Basen på Ørlandet, for å belyse denne litt grann hvordan utviklingen har vært i, det er den basen, den skal nå opprustes for 460 millioner. Og det er NATO-peng. Det er bevilgninger fra NATO og USA. Altså, Norge bidrar jo via NATO til det, men de gjør jo ikke hen av sin gode vilje, og antagelig ikke for å beskytte det hen folka som bor på Ørlandet heller. Så er det sånn at tilsvarende så har vi fått opplysning om, altså et lite forbehold da, men vi har da fått informasjon om at på Rygge, flyplassen i Sør-Norge, der skal det skje en tilsvarende opprustning. Planen var at USA skulle investere 90 millioner til opprustning der. Men det sies nå at det skal brukes 2000 millioner, altså 2 milliarder av NATO og USA-peng for å, ja, jeg vet ikke hva det er for noe som skal gjøres der, som kan ta så mye peng. Men i hvert fall en veldig stor, veldig mye større investering enn opprinnelig planlagt da. Så Norge utstyres, og det planlegges som en framskutt base for USA først og fremst. Da. Så mest aktuelt kanskje er da den skremmende nyheten vi har fått høre fra forsvarssjefen Kristoffersen. Han har da sagt at Trøndelag og i noe mindre grad Evenes planlegges som oppmarsjområde for NATO-styrka mot Østersjøen og dermed også mot Russlands grense. Det har jo ligget i kort og lengden egentlig denne da, fordi det er direkte tilgang inn fra havet inn til Trøndelag, ingen hindringer, så det er veldig lett å sende styrker og utstyr innover her. Og flyplassene på Ørlandet og Værnes, det er jo to flyplasser, de er lett tilgjengelige. Dessuten så er det jernbane over til Sverige og nedover til Østersjøen da, og vei direkte over ifra Trøndelag. Så at NATO og USA har siklet etter å få Sverige inn i folden, også formelt, og dermed gi direkte tilgang østover mot Østersjøen og Russlands grenser, skjønner vi jo bedre etter hvert nå da. Vi må også nevne at Trøndelag er utpekt som sted for opplæring av soldater til krigen i Ukraina. Alt det fremstilles som sikkerhetstiltak. Det gjør oss sikre. Men er det egentlig sånn da? Eller er det egentlig å gjøre oss til en blink for eventuelle raketter i krigen? For det er jo ingen som tror at en fiende vil komme med motorsykler og tanks over grensa her. Det, og granatkastere. Målet i Trøndelag, de vil være for raketter, og i verste fall med atomvåpen. Det er jo nevnt tidligere her nå at informasjon og sånt i hen sammenhengen her, den er veldig snever. Ingen stiller spørsmålstegn ved om det gjør oss sikrere og få mer våpen og så videre. Vi har i Trøndelag så er det en gruppe som har opprettet en nettavis, kanskje vi kan kalle det, som heter for Trønder Rød. Den tar inn informasjon fra mange hold,
og sørge for at det er mulig også å følge med I det henne igjen, uten, selv om man bare ellers leser Dagbladet eller VG. Ja, vi har også en annen avis som kanskje bør nevne da, og det jo Friheten, som også bringer alternativ informasjon. Takk. Da har vi kommet til veis ende. Vi vil se, etter hvert kunne vi vil jo følge med, så vi vil prøve å formidle innsikt og kunnskap om det henne igjen. Og så vil Grete avslutte henne igjen med et lite dikt om I forbindelse med krig og fred. Takk. Ja, for mitt vedkommende så mener jeg vi må ha mest mulig fokus på fred I den situasjonen vi I nå. Det viktig å tenke gjennom hvordan man har det med hverandre over grenser I forhold til toleranse, åpenhet og forståelse. For jeg mener at det lettere å forebygge fred enn å få til fred når konflikten eller krigen har oppstått. Jeg har funnet noe ord om fred av Albert Einstein. Det skal jeg lese først nå. Fred kan ikke bevares med makt. Den kan bare oppnås ved forståelse. Så har jeg plukket ut et vers fra diktet til Nordahl Grieg. Til ungdommen. Krig forakt for liv. Fred å skape. Kast dine krefter inn. Døden skal tape.